velkommen til SM-podden, Stian Stinaldo, episode 233. I dag så er jeg så heldig å skaffe lov å snakke med den nye eieren av Sjøboden i Mandal. Jeg ønsker hjertelig velkommen til Rikard Fransen. Ja, velkommen Rikard, eller det er jo egentlig meg som må si takk for at jeg får komme. Du, vet du hva, det var hyggelig at du ville komme, og tusen takk for god hjelp i dag. Jeg setter veldig pris på den dugnadskjelpa, det å komme i forkant og være med og bidra før vi skal spille inn en podcast, det er jo helt suverent. Ja, ikke sant? Du, hvem er du, Rikard, og hva jobber du med? Du, vet du hva, jeg heter Rikard Fransen, jeg er 41 år, to barn, gift. Jeg jobber på Mandal Castings, det er min 100% jobb. Jeg har jobbet i pubbransjen i tillegg i mange år. Hatt en drøm om å drive litt for meg selv. Fikk da en mulighet til å ta over Sjøboden. Noe jeg tenkte en stund på, og så takket jeg til. Ja, fantastisk. Og det er jo mye som skjer her nå. Og da tenker jeg det er litt interessant å snakke litt om hva er det egentlig som skjer nå i begynnelsen av 24 her i Sjøboden? Nei, det som skjer nå i begynnelsen av 24, det er mye arm og bein akkurat de første ugene etter overtagelse. Og så på sikt, og egentlig fra neste uke allerede, så begynner vi med konserter. Vi prater rock, vi prater country, vi prater hard rock, vi prater pop, og egentlig all type musikk her oppe ønsker vi å ha. Fotball, MK, Premier League, fotball-EM, det skal jo vises på Sjøboden. I tillegg så kommer det jo et jækla kult show som heter Coyote Ugly. Ja. Det kommer til å ta Mandal med storm. Det er i Grenseland show. Det kommer til også... Vi bor jo i Bibelbeltet, og det er klart det at det er ikke alle som tenker at dette er helt innenfor. Men vi tror det er noe som blir kult, og noe som vil settes pris på veldig, veldig mange mandalitter. Det ser jeg virkelig frem til, og jeg tror det blir virkelig fantastisk. Og vi må jo rulle litt videre. Hva tenker du om utfordringene vi har i kommunen her? Du, i kommunen, altså, ja, hva skal jeg si? Det er jo en skakkjørt kommune, og det har det jo vært nå egentlig de siste 12 årene. Så det er jo ikke noe nytt det at vi hele tiden snakker om at nå havner kommunen på Robek-lista. Det hører vi hver gang. Alligevel så ro de seg i land, og jeg tenker det at... Det er mye som har valgt disse politikerne, og de gjør det de kan, og jeg synes de gjør en god jobb ut fra forutsetningene de har. Ja, og da er jo, tenker det seg godt å følge opp med oppfølgingsspørsmål. Har du tillit til politikerne? Ja. Ja, ja. Og litt videre, har du en drøm med Sjøboden? Du, i forhold til Sjøboden, det jeg ønsker, jeg er jo veldig glad i mennesker, jeg er glad i folk, jeg ønsker at det skal være... Om ikke nødvendigvis fullt på Sjøboden, men det skal yre av folk i alle aldre, fra 20 til 80, det er min drøm. Ja, fantastisk, Rikard. Du, jeg tenker jo egentlig at jeg vil da spørre deg om du kan si noe av det samme som du sa til meg når vi jobbet litt dugnad her tidligere. For jeg sa, hva er det egentlig som stiller forskjell mellom når Endre Drange Thomsen holdt på her, og Rikard Fransen nå holder på her? Ja, og det kan jeg jo si litt. Jeg har jo alltid, det Endre har gjort på Sjøboden Live-scene blant annet, det er jo stor idrett. Og jeg har sagt til meg selv, kan jeg bli en hybrid av Endre og en hybrid av Ben Inge Kjellby og Elisabeth Kjellby som drev før Endre Thomsen? Så tror jeg det kan bli veldig gøy. Da har vi en god mix av fotball og musikk. Ja, fantastisk. Og litt i forhold til fotball da. Nylig postet på Facebook-sida dette med fotballdrakt og sånn. Kan du si litt om det? Ja, nå kommer jo allerede nå neste fredag, da snakker vi vel 11. fredag, 11. januar. Da blir det en draktfest her. Hjertelig velkommen i Sviltø. Da ønsker vi bare å sjekke litt engasjement i denne byen i forhold til Premier League. Det å skal vise Premier League på pub igjen og ta fotballen tilbake på pub, det koster mye penger. Og da er det viktig å se, er folk egentlig villige til å stille opp på dette? Og da tenker vi også å se hvordan dette fungerer da allerede på fredagen, der vi kan snakke litt og mingle litt og komme med litt idemuldring om hvordan skal fotballpubben Sjøboden være. Ja, og nå vil jeg ta deg langt tilbake, Rikard. Ditt første minne i livet. Ja, det er jo et... Det er jo et godt spørsmål. Mitt første minne, ja. Nei, jeg var jo...
Det er utrolig vanskelig å svare på mitt første minne. Ja, nå må jeg tenke. Jeg hadde jo et dårlig minne. Jeg holdt på å drukne i svømmehallen. Jeg ble reddet av en god kamerat av mine foreldre. Så ja, han er evig takknemlig for at jeg er i livet. Ja, wow. Og det er jo et minne som sitter med meg på, ja, mer på vondt enn på godt. Men jeg er nå her i dag, og det er jeg glad for. Ja, veldig godt å høre. Og jeg tenker det passer seg godt å gå litt videre da, til å si, hvordan tar du vare på din egen helse, fysisk, psykisk og sosialt? Nei, når vi prater fysisk og psykisk helse, så er jeg jo fryktelig dårlig å ta vare på egen helse. Jeg er glad i god mat, jeg er glad i cola, chips og sjokolade. Men jeg prøver å holde meg aktiv i forhold til at jeg har en hobby. Jeg er keepertrener i MK, jeg er mye ute i idrettsparken og bruker store deler av tiden min der ute. Og du sier idrettsparken, og der har det kommet med frøret at du er speaker på MK. Har du lyst til å snakke litt om det? Ja, nå er den jobben er vel mer Endre Thomsen som har fast, og så er jeg inne som vikar, og så er jeg med på Lindesnes Cup. Og det er klart at når vi prater drøm, når vi prater om Kjøboden, så er det klart at den speakerjobben, det er noe jeg setter veldig høyt, og jeg synes det er veldig gøy å være med på. Ja, fantastisk godt å høre. Og er det som jeg liker veldig godt med Sjøboden, enten man er nede i første etasje eller oppe i andre etasje, så er det bilder av for eksempel fantastiske folk som han bag meg, som står litt stille hva han heter, men han bor ikke langt unna meg. Fantastisk kar som spiller gitar, og mange andre folk her. En som ikke har pratet om, men som kanskje du kjenner til, Per Arvid Nilsen, det er vel en sånn en stamgjest her. Ja, og det er klart at Per Arvid, han går jo, kommer jo til å gå igjen i veggene her nå. Dessverre så gikk jo han vekk for et halvt års tid siden. Det var jo en hedersmann. Og Sjøboden var jo ingenting når ikke Per Arvid var til stede. Og nå som han er vekk, så sitter han nå, nå henger han faktisk på veggen her og blir hengende. Og nei, det var en veldig fin mann som mange kommer til å savne. Det samme kan vi vel egentlig si om min tidligere spedleder, Tor Gunstein Vig. Ja, og Tor hadde jo et godt forhold til Sjøboden, og det er klart at den pådriveren Tor var, han var alltid behjelpelig og stilte opp på alt om det var dugnad. Hvis du snakker med Endre og spør Endre hvordan var Tor, han gjorde alt. Ja. Så han er jo savnet. Absolutt, og jeg fikk jo Alf-Erik Andersen, som er nå ordfører her i kommunen, til å reflektere og fortelle en liten morsom historie når han og Thor hadde vært ute på både tur ute i Sørlandskysten her. Og jeg tenker litt videre, med tanke på den dårlige økonomien i kommunen, og sånne gratis lavterskeltilbud, Endre Drange Thomsen fortalte om noen, og det er veldig mange som kommer som ikke treffes. Har du noen tanke om noen sånne lavterskeltilbud som kommunen kunne tatt seg råd til i gåsøgn, som for eksempel svømmehallåpning? Nei, du har, ja, svømmehallåpning er en ting, og så har du jo dette her MEC-verkstedet som er startet. Nå har jeg ikke helt navnet på, er det vel en Røksland som driver det? Mange andre ting. MK har jo en del lavterskeltilbud i forhold til fotball. Du har mye idretten, samtidig så bør en få noe mer som favner all type ungdom. Og det er klart, innklubb har du jo både i Mandal og i Marnardal og på Vigeland. Og så har de kanskje ikke helt klart å treffe alle disse stedene, så de har nok en vei å gå med ungdommen. Men det prøves hardt i kommunene, og selv jobber i kommunene. Jeg vet at det jobbes med lavterskel, og at de blir bedre og bedre på lavterskel. Ja, veldig godt å høre. Og når jeg sier det grønne skiftet, hva tenker du da, Rikard? Du, da tenker jeg, ja, da tenker jeg elbil. Det er det første som slår meg. Jeg er jo veldig lite opptatt av miljø, dessverre. Jeg er inne som er god til å kildesortere hjemme, ellers så stopper det litt der. Jeg må ærlig innrømme det, og det er klart, grønne skiftet, det er det å komme for å bli, men det er store ord og lite handling. Ja, og du sa noe om kildesortering, og jeg tenker jo at det er fint at man kan få gjort noen av de små tingene man kan gjøre selv, i stedet for å tenke at man skal redde hele verden. Og derfor har jeg jo tatt med oss å vise på bordet rett foran meg her. Driver du og går og handler av og til i butikken ting som butikken er i ferd med å kaste? Ja, det hender at en kjøper noe tilbudsvarer, det gjør det. Og jeg har ingenting imot å spise best før varer. Det går helt fint for min del. Og
Nå kommer et spørsmål jeg har sett veldig frem til. Ser du på den teknologiske utviklingen som først og fremst positiv eller negativ? Ja, for meg så er jo den teknologiske utviklingen forferdelig, for jeg er jo så lite digitale med at... At det vil jo slide i mange år fremover. Samtidig så ser jeg jo det at det er den veien det går, og jeg ser jo på mine barn at ja, det er jo teknologi de lever i, og det er nok kommet for å bli. Og så ser en det jo at vi som har vanlig jobb i dag, vi må kanskje være på tå og heve og klare, kanskje oppgradere oss og bli bedre. For det er klart at med den robotiseringen blant annet som kommer i verden, ja, så overtar det mer og mer for mennesker. Og så er det klart det at varme hender forsvinner aldri. Det er noe vi trenger. Men akkurat den robotiseringen, den er positivt og negativt. Det er litt opp til oss som mennesker og så egentlig bare omfavne det, og så ta det imot og så tenke at fuck it, det er sånn det. Ja, ja. FOMO, det er jo en forkortelse. Det er jo mange sånne veldig populære forkortelser nå om dagen. Jeg vet ikke om du har hørt eller brukt denne selv. Men forkortelse, er det en sånn forkortelse du har lært kanskje ungene dine som har slått seg i toppen? Ja, når du sier FOMO, jeg må ærlig innrømme at jeg har aldri hørt det. Men YOLO, ja. You only live once, den går jo titt og ofte hjemme hos ungene. Så den er fin. FOMO er for øvrig fear of missing out, som da går veldig godt igjen med alle disse teknologiske tingene folk hele tiden skal være på. Ja. Og hvilke tanker har du rundt helsehus og plasseringer? Du, vet du hva? Jeg synes det er fantastisk plassering, og så kan vi jo godt diskutere pengebruken. Men jeg tenker det er ikke opp til meg. Vi har satt noen politikere til å gjøre denne jobben. De, utifra de forutsetningene de har, så gjør de så godt de kan. Ja. Vi har tross alt valgt inn, og da må vi prøve å støtte de også. Jeg synes de får ufortjent mye PS. Men litt videre da, hvilke tanker har du rundt Sodeviga-sagen? I forhold til Sodeviga, så nå skal ikke jeg si for mye der, for da kommer jeg til å brenne mange broer, tror jeg. Jeg har ikke store formeninger, men jeg ser jo at de som bor der, en del av dem blir berørt. Det er veldig trist. Men det er jo en utvikling som er kommet, og nå er Sodeviga et av stedene de har tenkt å bygge ut og gjøre noe med. Og da tenker jeg da er det sånn det. Nå er det jo ikke helt avgjort enda. Jeg ser jo støtter stadig eller i Lindesnes avis at det er hele tiden noe innspill og noe innsigelse i forhold til Sodeviga, så jeg tror ikke vi har hørt det sist i den saken. Nei, det tror jeg du har helt rett i, Rikard. Og for øvrig så er det jo godt at ikke vi har hørt det siste i den saken, tenker jeg. Og jeg skal heller ikke brenne noen broer, men... Hva tenker du om strømkablene som grudder landet da? Ja, det er mange, mange tanker om strømkabler som går til Tyskland og England og disse stedene her. Og jeg tenker jo det er jo forkastelig av Norge, staten Norge, at vi sitter fremme med strømregninger som er... Høyere enn er veldig, veldig mye annet. Vi har en nettleie som ikke henger på greip, så jeg tenker her har vi en lang vei å gå, og det er klart så lenge vi er med i Acer, og ikke de gjør noe med dette, og de selger ut all strømmen, så blir strømmen der, vet du, da blir han dyr. Og så må vi leve med det, og så kan vi si det irriterer oss grenseløst, og så får vi ikke gjort en dritt med det, dessverre. Nei, med andre ord så høres det jo egentlig ut som at vi burde komme oss ut av denne energipakka som vi gikk inn i, fordi at noen ville ha sagt vi selger arvesølvet vårt, og det ville jeg vært enig i. Og jeg synes jo, du sa det fint, at det henger ikke på greip at noen i sør skal betale mer enn noen i nord, fordi at noen har koblet på noe. Det synes jeg ikke er noe veldig godt om. Og jeg tenker litt videre. Du fikk noen spørsmål fra min tidligere gjest, Stein Ove Abrahamsen. Har du noen spennende tanke, planer med Kjøbboden etter du har tatt over oppe sin karaoke og så videre? Ja, nå har jeg jo sagt en del om det. Det eneste jeg har sagt høyt, og det har jeg sagt til alle, at det kommer aldri, aldri i verden til å ha karaoke her. Det er kroa sitt, og det skal kroa få lov til å ha i fred. De er veldig gode på det. Kommer aldri til å touche det, men vi kommer til å komme innom T-dans. Det er mye ettermiddagstrubadure på sikt, og det blir mye show på sommeren. Det blir konserter oppe og fotball nede, og så blir det litt quiz, og så blir det litt for ungdommen på sikt. Og da spesielt Skap Folkehøyskole har vi inngått et samarbeid med. Så det gleder vi oss og ser veldig frem til.
Og det er jo fantastisk. Tror du sjansen for opprykk med MK er større enn Tottenham vinner Premier League? Ja, jeg har ingen tvil om det. MK kommer til å ligge helt i toppen om det blir førsteplass. Det skal være uvisst. Jeg er jo med som keepertrener der. Det ser bra ut. Det er klart det er jo en tøff vinter. Lite treninger og dårlige treninger. Men ja, fortsetter vi trenden som i fjor, så kan MK gå opp i andre. Tottenham, de kommer til å rakne. Det er bare et tidsspørsmål. Det er sånn hvert år. Så topp 5 der, så er jeg veldig fornøyd. Fantastisk. Og jeg er jo litt spent på, nå begynner det jo å dra seg opp både med folk og arbeid og litt av hvert rundt her, men neste gjest, hvem hadde du egentlig litt lyst til å sende meg videre til? Ja, og nå har vi pratet mye om politikk, vi har pratet mye om pub, og jeg tenker jo det at jeg ønsker å utfordre Alf-Erik Andersen som politiker i denne byen og ordfører. Alf-Erik er en fantastisk flott mann og har mange gode meninger og gode innspill til hva som skal skje videre i den kommunen. I tillegg så er han en folkets mann. Han er en raus mann, han stiller opp på det han kan og er rundt og etter stede egentlig for ikke bare Mandal, men hele kommunen. Marnardal, Vigeland, Mandal, så Bjelland. Så jeg tenker det at han kunne vært en flott gjest for det. Da hadde du fått noen skikkelige svar i forhold til Sodeviga-sagen og strømprisene. Ja, fantastisk. Og nå kommer vi, Rikard, på dine beste tips, fysisk, psykisk og sosialt. Ja, prat sosialt, så er det jo aldri noen som slår en god fest sammen med gode kamerater. Det er jo alltid en vinner, og dere er god. Når vi prater psykisk helse, så tenker jeg det å egentlig ha det godt med seg selv. Har man det bra med seg selv, så tenker jeg den psykiske helsen, den kommer. Har man litt utfordringer og litt problemer i hverdagen, så er det klart at da kommer det bekymringer som også fører med seg litt dårlig psykisk helse. Mm. Så min oppfordring er at gi litt mer faen, og så tenk at ting ordner seg, det går bra. Det er ikke så farlig. Nei. I forhold til den fysiske helsa, så skal ikke jeg si for mye der, for jeg er jo dritdårlig på fysisk helse, men jeg er aktiv, jeg går til jobb stort sett hver dag, jeg går til idrettsparken hver dag, så det er egentlig min fysiske helse, mer motion enn noe annet, og så er jeg delaktig da, på keeperøktene i MK da, som klubb. Så det tenker jeg, der får jeg en del utbytte som jeg setter pris på, og får litt energi i overskudd. Ja, veldig godt. Jeg tenker jo, jeg har hoppet over noen spørsmål, og jeg vil egentlig reflektere litt tilbake igjen. Så når det kommer til helse psykologisk i toppen, så vil jeg jo regne med å tro at den har ting en trener med i keepertrening for eksempel. Hva vil du gjerne snakke om og poengtere som er viktig for folk som sliter med å komme opp og fram? Jeg tenker jo det at folk som har utfordringer med psykisk helse er jo blitt et stort samfunnsproblem. Så tenker jeg det at først og fremst så må de tørre å prate om det. Så må de tørre å ta tag i det. Og så må man tørre å feile. Fordi at de som har, alle har en psykisk helse, men de som har utfordringer med det, mange av dem har en lang vei å gå. Og det er klart de trenger noen som støtter dem og backer dem opp. Og da litt tilbake til disse lavterskeltilbudene, jeg tror det kan være en god vei å gå. Samtidig så har vi jo et system som heter NAV, som gjør en formidabel jobb med ungdommen i denne byen. Mm. Samtidig så ser vi at psykisk helse, det påvirker både unge og gamle, og det er ikke noe fasit på det. Så det kan være hvem som helst. Og jeg tenker det er jo, bare for å avslutte den, så vi har alle vårt. Ja. Og det tenker jeg, det er greit. Alle skal få lov til å ha sitt, og så er det noen som ønsker å snakke om det, og så er det noen som er gode til å skjule det, og så alt kommer for en dag, men positivt for veldig mange, de som klarer å snakke om tingene og gjøre noe med det. Ja, fantastisk. Ser du trener du mye alene? Eller sammen med andre når du trener? Jeg trener ikke. Trener ikke? Trener ikke det hele tatt. Ja,
men du beveger deg jo, du går jo ja, tur og sånn. Ja, jeg har disse bevegelsene, og som sagt, jeg er jo delaktig på disse keeper-øktene, men det er ikke mer enn det må. Jeg kan ikke definere det som skikkelig god trening. Jeg må si jeg er fryktelig dårlig på det, og jeg er kommet til den alderen at akkurat treningsbiten, om det er løping eller om det er fotball eller hva det er for noe, det er ikke så nøye for meg. Jeg skulle ønske at jeg kunne vært med i fotballen og bidratt og hatt det gøy og spilt med kompiser, men så har jeg fått noe dårlig i kne, så jeg kan rett og slett ikke være med på det lenger. Nei. Derfor så er det dårlig med trening. Og siste ord og godt nyttår for dette året, for det begynner å plinge på ting og tang her. Jeg lurer litt på, hva er det du vil dele videre som er en sånn viktig ting å ha med seg i livet? Det som jeg synes og jeg setter pris på i livet, det er å være snill og god med de rundt deg, og ta vare på de rundt deg, og være røys. Ja. Jeg tenker det, er du de tingene der, så kommer du veldig langt. Jeg har jo et ønske om at vi alle skal være snille med hverandre. Jeg ser jo mye drit der er både i Norges land og i verden rundt. Men klarer vi sammen i Lindesnes kommune å være røse og gode, så er vi kommet langt. Hjertelig tusen takk, Rikard. Da tror jeg vi sier takk for nå, og så bare følg med. Godt nyttår. Tusen hjertelig takk for at jeg fikk lov til å komme. Så kan jeg elske. Jeg elsker deg.